Gjennom nasjonal transportplan vedtok Stortinget et nasjonalt mål om 8% sykkelandel nasjonalt med hele 20% sykkelandel I byene. Hvordan vil dere sikre at sykkel får nok penger I kampen om midlene I byvekstavtalene? Ja, for det første så synes vi Miljøpartiet De Grønne at det et litt lite ambisiøst mål. Vi har jo som målsetning å doble sykkelandelen I Norge I løpet av de neste 4 årene. Det vil vi få til blant annet gjennom å øke utbyggingen av infrastruktur kraftig, blant annet vil at staten skal fullfinansiere sykkelekspressveier I gjennomgående sykkelekspressveier I storbyene. Vi vil øke drift og vedlikehold, også til vinteren. Og vi vil ha sykkelhoteller på de store kollektivknutepunktene I storbyene. Mye av den tilretteleggingen som gjøres I byene I dag jo all hovedsak tilpasset voksne, mens barn I beste fall henvist til fortauet. Hvilke ambisjoner har dere for barnas muligheter til å sykle I byene? Vi vil jo at alle skal kunne, flest mulig, skal kunne bruke sykkel og gange etter å komme seg rundt I hverdagen, også barn når de skal til skolen. Vi tror at noe av løsningen her å skille mest mulig på syklister, fotgjengere og bilister, slik at det trygt å sykle dit du skal. Det dokumentert at vikepliktreglementet for syklister såpass komplisert at hverken bilister eller syklister forstår det godt nok. Og det også dokumentert at dette medfører en del alvorlige ulykker. Dette en problemstilling som dere ønsker å ta tak I, og hva tenker dere I så fall å gjøre? Absolutt, og I Oslo har vi begynt å ta tak I det her allerede. Vi har jo I tillegg til å bygge 9 kilometer ny sykkelvei I Oslo I året, så har vi også oppgradert 9 kilometer sykkelvei. Det blant annet tydeligere merking av sykkelveien, bredere sykkelveier, og det veldig viktig med tydelig merking, så at syklister og andre vet hvor man skal sykle, hvor man skal vike, god merking, gode skilting, tror vi avgjørende. Altså. I samme åndedrag så det sånn at I tungbilenes blindsoner gjør at mange tungbiler bryter vikeplikten. Det har vist seg at I en tredjedel av alle dødsulykkene blant syklister fra 2000 til 2014, så var tungbiler involvert. Det aktuelt for dere å kunne pålegge bransjen og påmontere sånne førerstøttesystemer for å detektere myke trafikanter? Ja, veldig mange moderne lastebiler har jo dette allerede, og vi stiller jo krav til nyere lastebiler først og fremst av miljøforurensningshensyn, så det en slags bieffekt at mange flere vil få det systemet der. En mulighet vil være å stille krav til det. En annen løsning som vi også jobber for å skille mest mulig på tungtrafikk, syklister og igjen fotgjengere. Tusen takk.